Jeg regner med at jeg skal treffe noen av de beste låtskrivene i landet. Vi skal jo ha hver vår dag på en måte mens vi er her. Det er dette oppholdet. Hvis jeg virker nå som en litt beskjeden rapper, så er det fordi at det er så kolossalt mye tekst per kvadratcentimeter. Så jeg står opp, men jeg tar det med ro, hvis du skjønner det er en bra dag. Gresset kunne ikke vært grønnere, så kanskje vi skal ta litt mer. Sjekke hva som skjer, kan røyk kanskje, skjønner du, så stapper du mer av. Kvalitetstider har du meg, og så damen litt vin, og så glemmer vi jo nesten alt sammen. Vi har et bedre liv i vente, det må ikke du glemme. Vi tenker sammen og får nesten alt til å stemme. Når jeg skulle fortelle hvilken låt jeg skulle gjøre, så var det... Da hadde jeg ikke helt kontroll over hverken stemme eller... Nå skal du få en til som jeg vet du er glad i, og som du vet at jeg er glad i. Jeg ble så grepet av Halvdans Eggum-tolkning. Det var noe veldig fint som skjedde mellom de gode kameratene. Å komme så tett inn på noen andre, det... Det har jo ikke jeg gjort, tror jeg, noen gang i min karriere. Min kone er jo adoptert, og svigerfar. Han har spilt den for henne hele hennes liv, og sagt at det er hennes låt. Jeg hører vinden skriker, jeg lager lyd for nordlys. Fjell på hver sin side, så her finnes livet, det er noe som vokser i det. Men det spørs om været bærer, jeg bruker varmt noen fjerne stjerner. Det er til kjærlighet, det er fra atmosfæren etter der vi lever. Og det strekker seg oppover, tilbake når ikke lenger kan stoppe den. Og det er bare oss igjen, igjen. Til det kommer en liten sommerfugl, og alle sammen så ser annerledes ut i den. Og du ga meg et smil.